Noen ganger så hender det at vi ikke får plass til en hel sketsj, og da må den ryke ut i sin helhet, selv om vi jo kan være fornøyde med den. Og nå har jeg lyst til å vise en sketsj som vi var godt fornøyde med. Den handler i bunn og grunn om Siv og Knut, disse eks-narkomanene som hadde en egen serie på NRK. Veldig fin serie. Ja. Hette Siv og Knut, en kjærlighetshistorie. Mm. En rørende serie. Og da hadde vi en uttalelse på Lørdagsrevyen i forbindelse med den om hva som var deres fremtidsutsikter, kan du si. Min største drøm, det er å fortsette å leve rusfritt på å få seg sitt et lite småbruk som man eier selv. Det er min største drøm, sammen med Knut. Veldig mange eks-narkomaner har jo en drøm om å drive småbruk. Ja, det. Jeg synes ikke det er så rart det. Alkoholikere, hva er det å bli om å drive? En fabrikk? Ja, en pipefabrikk. Men i hvert fall så likte vi veldig godt denne serien vi også, og særlig ikke minst da omtanken som Knut da hadde for Siv. Og vi ville ta utgangspunkt i det og prøve å lage en sketsj hvor vi viser hvordan det går når de faktisk får oppfylt drømmen sin. Velkommen til Smedjordet. Her har vi bodd i 3 måneder og dyrker mat som vi selger og spiser selv. Ja, og nå er vi ekte venner. Det er Siv sin store drøm å drive småbruk, så det har vært livsviktig for oss å få til det her, for at vi ikke skal ramle ut av på igjen. Her har jeg sådd korn. Melet ligger inni her. Skal lage vettemel? Skal vi selge det? Mose alt til vettemel. Knut, kan du komme hit litt? Jeg blir for sliten, kan du ta over litt, så går jeg en trega. Hvis det blir for slitsomt, så er jeg redd for at Siv kommer til å sprekke. Derfor hjelper jeg til litt grann. Og nå skal jeg plukke egg. Vi har frittgående høner. Faen, hvor er de egga da? Knut! Knut! Hvor er egga hen? Knut! Hvor er egga hen da? Siv blir alltid stressa når hun ikke finner noe egg, så jeg alltid nå kjøper egg på lur. Se der da, fant jeg 12 egg, Knut. Stempel på dem da. Det er fine høner vi har. Ja, se her. Eggekartong. Ganske utrolig at det er lagt 12 egg på rad. Ja, det er faen med fine høner. Ja, nå skal jeg så mais da, til selvplukk. Til popcorn og honningkorn. Det blir bra. Sånn. Nå skal jeg ut og melke kua. Nå skal jeg lage så vi får lage noe ost og smør, så vi får solgt det. Kom da, kua! Kom da! Kom da, kua! Kom da, kua! Kom, nå skal vi melke! Kom! Kom da, kua! Kom, nå skal vi melke! Faen, Knut, vi har ikke noe kjemi, så jeg tror du må ta over. Ja, jeg får vel det. Jeg stikker ifra meg også. Kom da! Faens kuer. Nå blir Siv fornøyd, for nå blir det melk her. Det her, Knut. Gulrøtten har kommet. Ja, det var bra. I går var det ikke noe her. Sånn det skal gjøres ut. Ferdig bunta. Knut kan ingenting om andre kamstager. Det er Siv som er flink her. Hva skulle gjort uten meg, Knut? Det er dyrt å drive gård, og vi har en del utgifter. Så da må jeg gjøre det på Oslo-måten. Det er litt stille her nå, men snart er klokka 5, og da er det rush. Nå er det rush.
Nå er det også over. Nå plukker jeg jordbær. Nå har kommet jordbær i løpet av natta. Det er så lett å drive gård. Jeg skjønner ikke hva de bøndene syter og klager over. Det som er så fint her, det er at det er flere bruk som drives av gamle venner fra Oslo. Hei, Siv og Knut. Hei, Nini. Hei, Sand. Vet du hva som kom på jorda i natt? Nei. Vis dem, Harald Finge. Det kom kokosananas opp av jorda. Dæven, det må vi også. Dette er livet. Spise tingene og dyrke selv. Jeg kunne tenke meg å prøve å dyrke kiwi også, ja. Kiwi og ananas tror jeg det var bra. Hva faen er det gøy på landet? Ja, vi mangler bare et skudd til kaffen, da.